Anbefalt aldersgrense på denne videoen 15 år og oppover. Halla folkens! Velkommen til en ny dag her på vår fantastiske gård. Nå har jeg endelig vært med traktorkjøp I år før. Gutta vet ikke om hva traktoren har vært, så nå må vi opp og overraske dem litt. Hva god dem. Dem du sikkert ikke er med Landin eller noe på slekt, vet du. Så vi får se hva de sier denne runda. Dette blir litt dårlig. Så fin dag blir I dag, og så ja, da blir det knall. Der driver Mats på, ser jeg. Hvor nå, Øyvind? Hei, Øyvind, nå lurer du å komme her når jeg kommer, slik det turist her, at vet du. Ja, må jaga ned. Ja, det så for... så keist og gitt mat, at det går an å kjøpe, slik. Dette vel lagt tulling, da. Ja, det kan lure på. Tenk bare å komme og reke en opp slik til folk. Nei, ikke folk er sikker. Du, turist, lurer du hva du lurer på en? Nei, det du? Halla? Na, det var så fælt det turist, ja. Ja, ja. Ta så... Jeg har vekk at den litt. Nei. Det? Ta så kjøp den over, du. Hva du har drevet med nå, da? Det handlet om en ny traktor, da. Ja, så? Fikk en ned på bensinstasjonen I dag tidlig. Så legger liten fis, da. Ja, ja. Må jo ha noe med lastapparatet, jo. Kjem sikkert å russe sammen. Neida. Naja, nå stikker den Mats av gårde, men... Hei, hvor du skal hen, Mats? Må prøve et der slags treskeverket ditt, da. Ja, ja. Ja, ser du bort på her, eller? Jeg synes jeg så nok at det kom noe annet på gården her. Nei, bare lån, da. Ah, bare lån, ja. Ja, men... S, ja. Ja, storingen min på taks, ser du, så jeg må bare sjekke forat før den. Karen, skjer det mye snikken? Ja. Ja, ja, hvorfor ikke? Da måtte jeg stoppe prøvene I dag, da. Ja. Nei, jeg vil ikke høre Lille Jon, han trivelig her, han. Men, du Mats. Ja, meg mener jo løye. Hæ, hvor du vil. Har du dunnballeklypa kunne låne meg? Klypa kan du glemme? Ja, nei, jeg sa ikke klype, jeg sa pigg. Jo, du sa klype. Å ja, jeg sa klype, ja. Nei, jeg mente pigg. Ja, har du ny pigg liggende, Øyvind, slik at I tilfelle han utlegger den? Tilfelle, når han utlegger den? Ja, jeg har vel en liggende sånn tilfelle. Ja, jeg har en lang en, og så det to litt mindre på den. Ja, han står nede I og med, men jeg skal ha noe feil. Ja da, ja da. Bare slik at det nevnt I dag. Vi får vel få til det. Nei, men da stikker jeg ned til deg, og så henter jeg på klypa. Nei, klypa, sier jeg. Ja, piggen. Henter du klypa, så kjem etter det med seg her, altså. Nei, ja, det gjør ingenting. Å, ja, det... Skal jeg si det at den lille Jon, han sprekere enn du tror, han? Den lille Jon, han... Han bare varnslig, han. Ja, men gud, ikke med lille Jon. Tror du ikke det, da, at du må ned og hente disse her? Her står det en kar I, sant, ordnet seg og fått lånt ny mass I Ferguson 8S og greier. Ja, ja. Ja, ja. Og så teker han med seg en rumball, mens jeg må kjøre to med Lille Jon. Nei, ja, såpass, ja. Ja, ja. Prate om diskriminering her. Skal vi ha oppi her, hva du prater på? Yes. Vi skal se om jeg treffer den der piggen nå, da. Hva da? Ser jeg noen I her, da? Her. Der. Jeg fikk en vøl på den I meg. Hva fått det, du?
han er lite veik, den altesen er det, så må han nok få trimme han lite, tror jeg. Du må det, ja. Ja. Hold dobbelt det. Hvertfall. Sånn. Ja da. Jeg liker han ellers å styre med i dag, da, gutta. Nei, jeg har vært rustet på bensinstasjonen og kjøpt bulla og cola og kaffe. Nei, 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 det var ikke det. Nei, nei det, det var ingenting. Nei. Uff. Jeg drømte det da, sorry. Ja, du gjorde det, ja. Ja. Ja, ja. Vent da. Vi skal hente noe mer fôr. Ja. Og steller jeg da noe opp i hengeren da? Hengeren, den var tom, kanskje? Den hengeren var tom, den. Det er ikke mye å fylle opp i noe... Ja, det er jo, ja. Vi har hatt et lite grann i gras, eller? Kanskje vi kunne kjørt inn et sted? Ja, da prøver jeg da. Jeg vet ikke at vi ikke har utlegg blandingen vår, så... Ja, ja. Litt øyeblikk, så skal vi se opp på fortid. Nei, ja, ja. Ja, det var noe 2018 i hvert fall. Ja. Er du spent på takseringen, Øyvind? Ja, jeg er det. Burde fått ganske greit før, for han er jo relativt ganske bra denne der igjen. Ja, satser på det. Ja, det bør være litt moro med en halvt ny igjen. Ja, det forstår jeg godt. Får se, mange vi skal ha til kor her da. Så hvis det tek med meg to med plastikk, så kanskje du du tek med et par med tort, en armetur, en armeblaut, det blir samme egentlig. Jeg kan sikkert ta med en et eller annet opp etterpå da. Da tek du med en til det litt mer, vet du, så... Ja, ja. Øyvind setter klærne rundt ballottet, han vet du. Ja. Ja, men jeg kan... Bare en her, jeg skal vi se, her. Her. Sånn. Skal jeg plukke med meg en oppover dette? Etter to nye flotte traktorer på Gern og etter Lillejon å kjøre to. Dette her er så at det går an. Ja, men du vet, det er de eldste, det er de som skal jobbe hardt, altså, vet du. Ja, det kan hende han, herre Lillejon, vil innom nett på verste, og det er en tur etterpå i dag. Ja. Jeg tror vi skulle fått justert litt, så vi har fått ned... Jeg har fått å sjekke termostaten og litt slik på, for jeg synes den blir litt vel varm, stakker. Spesielt opp bak den her. Ja, vi har jo ikke hatt fått testet den så fælt, bortsett fra når vi fikk tukta litt, gutt, her, så. Ja. Stakkaren er stort sett blitt brukt til tukting, han. Ja, nesten han får igjen, det er jo bare å få gjennomgå litt, det med litt juling, som den får. Ja. Det er ikke så rart da, når han blir lei, just. Nei, det var noe med det, da. Hvordan når du kommer opp med den der nå? Vet du hva, nå tror jeg denne her stakkaren her skal få stå her, og så kan han få gå litt i fred. Nå blir det vel varm. Nå har begynt en Lillejon å veide litt sånn... Får se hva du vil ha mer på nå, da. Når han... Jeg får se når han... Kaptein... Ødelegger selv har fått lastet ifra seg litt her. Kaptein Ødelegger, ja. Ikke kjør på vognet. Nei, det er det jeg skal prøve å unngå. Dette er det nå, så er det din feil. Det blir sjukmeldingen, måned minst. Neida. Kanskje to. Neida. Skal vi se. Litt lenger frem. Bruker han så lang tid å få til denne rundballen? Ja, han er ikke ferdig enda. Der, en ferdig. Selvfølgelig.
Nei, men det trenger meier. Ingen fare. Ikke på det. Så jeg må ha litt meier til bort, forresten. Både til deg nå, da, drådde tre. Men ta med litt meier... Ta med lite meier tort. Og så lurer jeg på det, om vi kanskje skulle take... Ikke rygge meg litt lenger bak, det var lyst. Ta med litt meier tort i hvert fall, og så... kan... Ja, vi prøver bare med det. Åh. Det er en supermål der her som liksom skal se ifra om diverse ting, men jeg vet ikke om Roger er ikke som skal... Ikke? Men, Nei. Sier at det var ikke så galt, så det er bare å få ofte opp i lite rande ting, så... Ja. Er det noe? Jeg vil ikke få så mye mer, jeg begynner å bli feit, jeg sa du. Når vi gjør det, synes du, ja. Nei, ja, det får da være grenser for hvor mye jeg skal hjemme. Ja, det var noe med det, ja. Så det var noe med det. Høyre noe kjem kjørende. Åh nå, åh nå. Her, lyfta meg høyt. Ja, lyfta meg høyt med denne. Duk, sier du. Ja, den henger der, den er i alt, den. Ja, ja. Nei, men hva da? Skal vi ta en kaffekupp? Ja, du har da kaffekuppen din. Ja. Ja, da bare brette frem. Ja, ja. Nei, men da, vi går på, så ser vi hva som er snart. Sånn. Ja, ja, da var Riva på. Casen, får jeg prøve den på en gang skyld, da? Oi. Jeg må få fylt noe diesel, leser jeg. Ja, nei, vi får reise bort på verste. Og så får vi fylle der. Men, ja, ja. Øyvind? Ja? Hvor var koda for å få fylt diesel igjen på verste? Ha, du. Har ikke du kommet lenger enn... dette? Nei! Ja, 30,90. Det var det, ja. Takk skal du ha. Jo, da får du jogge fortere. Ja da. Oi, der sto det å jogge med en henger med der. Ja, nå er du forsiktig. Ja da, slapp av. Ja. Og ikke noe søling med dieselfyllingen nå. Åh, jeg skulle søle masse, ja, det var det du sa, ja. Ja, jeg tenker bare med den grusen opp til deg, og legg det rett inn i inngangsdøren, jeg. Ja, ikke sant. Mhm. Du mener det. Jeg har skuffe. Ja, det var sånn det var, ja. Og jeg kan lage en av døret de lite breier inn i huset ditt, eh? Å nei. Inga problem. Ellers takk du. Det går helt fint. Kom igjen da. Ja da, kom igjen. Jeg er på tur nå. Slapp av. Åh. Oh. Mats er jo snart ferdig, da, før du kommer. Ja, det er jo ikke langt unna, tror jeg. Nei. Hvor du slutter tull. Nei, men jeg er ved rundkjøringa nå, faktisk. Jeg ser det i. Der er du. Skal vi se, der stod du. Nå kommer det vel Roslandet, da vet du, med kaffekuppen i hund og rester til et skolebrød rundt kjaften, vet jeg. Melisen heng fast i balken. Ja. Hei hei! Så der er du. Mas på deg, altså. Ja, maha. Du, vet du hva du har med å prate om dette mange ganger, at det... Nei, det ligger... Sånn, takk. Og blikken min. Yes, jeg kom seg i vegen til slutt her, ja. Ja, det var nok ikke verst. Nei! Synes jeg du kan være litt sånn eplekjekk i dag?
Han kom hjem med kvitt bart og... Ja, det var det jeg visste det. Noe spor etter lite melis og kokos og forskjellig, ikke jeg? Ja, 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 ja. Nei da. Nei da. Oi. Dikkan skal vel ikke snakke så veldig høyt, Dikkan, da, egentlig? Vi har ikke vært ferdig med et av de sammen. Ja. Fortsatt, Dikkan skal ikke snakke så høyt. Jo da. Nei. Så høyt du vil. Ja. Neida. Sånn går nå dagen. Det er nok med det. Ja, ja, du gjorde noe fremover borti her, Sherry. Åja da. Det gikk du ser gaten med, hva? Ja, det gikk så sakte med Dikkan. Jeg ser da du ligger noe hakk i hel på Nils her, så det... Ja, nå er jeg full med, så jeg satt over meg. Tymmi. Ja, men får vi ta så få kjørt dette utover litt, og så få dekket den av siloen i kveld. Ja. Ja. Kan det være greit å få gjort det også? Ja. Ja, det er meg under ting vi skulle gjort for lenge siden som hadde. Ja, faktisk. Men du vet, vi og dette treigheten våres da, så sier det seg jo selv. Ja, så du vet det er fort gjort da, sier du. Uff. Og jeg hører du ligger bak meg her. Ja, men det tror jeg ikke blir lenger. Nei, det er jeg redd for. Men det gjør egentlig ingenting, for da har jeg litt mer, da slipper jeg å stå og vente så lenge på det. Åh, ja. Ei! Jeg driver og venter, men da så skal jeg kjøre og se om jeg så deg på, ser du? Nye. Faen, dette er tulling. Før du samler alt nedpå der i sammen til ei stripe nå, vet du, så begynner Øyvind så glad. Nei, han skal jogge meg for å kjøre litt. Åja. Nei, jeg må bare prøve å få til det, vei. Prøver i hvert fall så godt den kan. Ja, det var ikke bare det helget, så det, men da får den bare tåle. Ja, ja, jo, kanskje får det til, skal vi se. Så gjør vi det slik. Så letter vi oss, letter vi denne opp igjen. Og så... Åh! Nå jobber han hardt nede her. Men når ting da ikke vil helt brygge, eller være med når Eddie vil svinge sånn som jeg gjør, så da... Ja, men det er jo ikke til stikk om din stol at den var litt bedre enn den nye riva enn den gamle. Nei, den gamle, den var jo... Den nye var faktisk bedre å kjøre med, så den kjente. Selv på casen. Ja, det er viktig å skryte til den å rive av med, da. Ja. Hvis du har betalt så mye før, så må du jo skryte til litt med. Ja, han var dyr nok. Ja, det... Han var ikke gratis, man kan si det så enkelt som det, så trenger vi ikke prate mer om det. Ja. Vi fikk... Ja da, nå får vi lagt alt i en ranke til den med Øyvind, vet du. Oi. Sånn, nå burde du være fornøyd, Øyvind. Ja, du tror det, ja. Ja, jeg håper det, i hvert fall. Bare jogge litt i kjørestuppet, da. Ja, det tror jeg på.
Neste gang skal jeg kjøre en annen vei. Selvfølgelig lengste veien, jeg ser jeg stikker innom at og henter med en... Nei, unnskyld, nei, ikke. Kjære mat. Nei, nei. Tenk støkke deg rundt, ja. Det var slett, da. Ja. Sett litt over og vakre landskap. Yes. Det er bare å si det som det er, men jeg blir ikke sur lenger. Vi vet at det nytta ikke på dikken, Lell. Åh, den der cola-boksen, den var god å kalle den. Mm. Ja, du fikk tenta at det, ja. Ja, ja. Hva? Riktig. Åh, så tett innåt steinen så noe rolig går av, ja, for da blir Nils ekstra glad. Mats? Yes. Det blir verste blir på Øyvind, faktisk. Nei, nei, du kan jo ikke ranke opp på steinen. Jo, jo. Bare vet du med synd at det ikke gjør han. Så ja, det som havner opp på steinen, det blir ikke tak i hele han. Nei. Jo da. Blir det vel? Jeg kjører ikke en lånet traktor opp en stein. Det. Hvis jeg får en traktoren din, så kan jeg gjøre det. Vi hentet T-skjul, så ser vi det. Yes. Ja, for det er med god fart. For de kan kjøpe en ny traktor til meg, det kan da. Ja, men du hadde jo kjøpt en ny, du da. Ja, ja. Jeg skal jo ha to da. Hallo, gutta. Ja, du klarer deg bare å kjøre en om gangen, du. Ja, men du har Fiat med, du. Ja, det var vel. Ja. Sett slik at tre traktorer hadde. Fy for da. Du, Mats, du skal i hvert fall ikke snakke så høyt. Du har det, takk til du også. Nei, jeg og Øyvind og Lillion på deling. Ja, men da har de ikke han tre takt og dekka nå, så ha-ha. Nei, jeg er bare 2,5. Ja, ja. Jeg er bare halve Lillion. Men da er han med halve Lillion, altså 2,5. Ja, ja. Ergo, du har en halv traktor mer, en highline til sammen. Å, oh, herregud. Ja, du kan sikkert be til han med, men jeg vet ikke om du kan hjelpe deg med dette. Jeg gir opp dekka han 2 til 10-er. Ja, det kan ikke gjøre sammen. Oi, sammen! Så da slekk. Men, men. Rundt rundkjøringen, ja. Mykje gras på dette gjorde du der. Det var plenty. Ja. Ja. Vi skulle nesten fått bygd etter en app at jeg gjorde det der. Brukte det til noe annet tøft. Kom og utvide duefarmen våres. Ja, det er med. Ja, det er egentlig mer fristende til å ta jordet ved siden til, for det er litt flat her. Ja, det gjorde ved siden av igjen, ja, som vi sådde opp at her. Nei, du... Nei, har vi sådd opp at det er? Nei. Ja. Nei, vi har ikke sådd opp at det var ferdig sådd, det. Ja. Ja. Jeg med deg. Og Nils, da må du slutte å lure oss. Haha. Må du... Du har drømt, du. Drømt har du gjort. Nei, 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 nei. Makan. Men, kara. Nei. Det er et stort menn her i bildet her nå, skjønner jeg. Dette lover bra. Det høres dyrt ut. Er det en traktor til nå, sikkert? Nei, det er ikke en traktor til. Mm. Skal vi snart ta litt grann av... lunsj? Middag heter det. Ja, middag blir det. Ja, tenkte du da på den fantastiske restauranten her borte, eller? Nei, jeg kommer til å stoppe der på turnéet, så det må bare bli der. Ja, det var faktisk der jeg tenkte, i og med at vi driver såpass nærme. Bra. Ja, det har hørt fornuftig ut, jeg. Jeg skal bare ta med noe utesyr her, og så kommer vi bortover. Jeg fikk hjelpe Øyvind å kjøre inn litt. Hør det. Ja. Nei, men da skal jeg ta oss og gjøre meg ferdig, og så skal jeg møte gutta borte der, og så... Vi ses på neste episode.
Thank you.